Hey, hey everyone, welcome to my home. Here is my Japanese dessert video for my Facebook friends. I'm going to share it with the Facebook friends and I hope they will share it as well. I'm so sorry, I need to move the table. So this video will be as my last sushi video, with some English and some Norwegian. It will not be that long because now I have said the most, but I think it's some more things I want to say, and I want to share that it's actually really great food just in Oslo you can get, and it's new food also in the shops, and I want to show them that by following me they can get to see what's new on the market, and they also can find nice food from all over the world just by going to YouTube. So we will hope the Norwegian people will enjoy mukbang and ASMR the same way that the rest of the world do. I am sure that some will, I hope, that we can help someone, you know, having this isolation we are in better. We are so many people in Norway living alone. So I think actually to many people this will be a welcome gift, yeah, from YouTube. So I hope that this will show that YouTube have many sites that are not explored by Norwegians yet to come to see. So that's why I will speak some Norwegian, and I hope that you will excuse that if you don't speak Norwegian. If we are lucky, maybe YouTube will put a subtitle on or something, I don't know. They have done it before, so we can just hope. Yeah. I can introduce the meal. It's a Japanese dessert. It's this really exciting yogurt drink I got from the Japanese shop in Oslo, and it's like a very special bottle because it will be a glass bowl coming down, and maybe it will spill all over me, maybe not. This is melon, and it's inside is jelly, so it's jelly juice, you could say, and this is melon ice cream, and mochi strawberry, mochi salt caramel. This is jellies, straws, and this is poke sticks. Poke sticks with strawberries, poke sticks with banana, and poke sticks with cookie. And to the Norwegians, this is from the Japanese shop, and this is actually Henning Olsen. They have with melon taste, and the reason I put it in the Japanese menu is because they have so many melon flavors. But we have also started to produce melon thing. So this is the new thing. It's really good. And this mochi is also Henning Olsen. And I will open the mochi. And it's really melting really fast. It's melting so fast. So I will start with the caramel mochi. So then I will start with the Norwegian speaking. Som dere alle skjønte, så det Henning Olsen. Og mochi da sånn en form for rismel. De lager en liten deig. Så putter de inn i veldig mye godt. Og her det iskrem.
Det litt sånn sju I på yttersida. Og så det is inni. Mm. Og de smelter veldig fort I. Jeg vet ikke hva snur den. Ser dere? Iskrem inni, det så godt. Den veldig god, den karamelliskremen. Da tar jeg den helt bare sånn. Det ting som jeg har sett folk spise. De her har jeg hatt lyst på I 2 år. Nå har vi fått dem. I Norge. Mm. Her jordbær. Mochi. Jeg skal prøve å ta ned den morderiske kniven. Så den ser sånn ut inni. Det jordbær iskrem. Prøver meg på den her. Den forrige, den ikke den forrige, men den han spruta så veldig. Vi fanger. Så må jeg ha noe papir over. Unnskyld. Det en sånn glasskule som skal poppe ned I. Og det sånn du åpner den. Åh, jeg så spent. På hva den smaker, siden det står yoghurt på den. Det gikk helt klart til det. Og det spruter ikke alle veier. Du ser nå, nå blir det sånn glasskule. Øverst I flaskehalsen, så en glasskule. Jeg tror jeg putter den I glass. Da ser du veldig tydelig den glasskula. Du ser det stopper og det heller ut. Yes. Nå ser du noe av det som glasskule. I think it's so cool. Ja, det yoghurt. Det var veldig, veldig godt, men yoghurt vet jeg ikke. Nå åpner den her også. Det biter av gelé. Og så det mango smak. Så når du drikker, så må du liksom tygge samtidig.
It's bite of jello inside and it's melon taste. See what my straw says. It's so good. Big bites of jello. This is the melon ice cream and it's pear, the green thing. It's pear. Det pære, det grønne, det andre, det er melon, vannmelon. Så det er sånne små sjokoladebiter som smelter. Merker dere at dere får matlyst av å se på, og dere får lyst på noe godt? Man kan både bli mett og sulten av å se på. Hvis man ser folk spise mat man ikke har tilgang på selv, så er det akkurat som noe I hjernen. Tilfredsstille på at du jeg vet ikke det ikke så mye forskning som gjort på det men de fleste liker det å se dyr spise mat og barn spise mat så kan man lage premiere og det skal jeg prøve med denne videoen da kan man faktisk gå inn og chatte med folk mens videoen går ikke bare den som har laget videoen men også andre så det ganske sosialt faktisk man blir kjent med folk fra hele verden Selle som så isolert blir sosial på et vis. Denne isen anbefaler deg på det sterkeste. Det hva jeg skal si, en blanding av fløteis og vannis. Det så god. Både den melonisen og pæreisen smaker vanvittig godt. Så til dere som ser denne videoen fordi at den kortere, vær så snill og se på den sushi-videoen, den lange, for den forklarer hva jeg driver med, hvorfor sitter jeg her. Dette en stor ting I hele verden, som... Begynte I Korea, som kjempestort I Amerika, og som etter hvert, og I hele verden, Asia, store deler av Asia. Det først nå kom en til Europa. Og jeg den første I Norge som på YouTube, som norsk YouTuber, og som driver med mukbang og ASMR, med mat. Det andre YouTuber da, som har lagt ut på en måte... en mukbang 2 eller 3 men ikke sånn driven med det fast sånn som jeg gjør da så hvis dere går på min YouTube side så vil jeg legge offentlig alle som jeg følger da kan dere finne andre for hvis dere ikke synes jeg noe morsom så det andre som har annen energi, eller som har annen type kanal med annen type innhold.
Og hvis dere først betaler YouTube for å være på YouTube, så kan dere abonnere på hvor mange kanaler dere vil. Det koster 0 kroner. Men det betyr at dere støtter den personen da. Sånn som jeg ønsker meg 1000 følgere. Og for å få det så trenger jeg at du og alle andre som ser på trykker abonner. Og det koster dere ingenting, men det vil bety veldig mye for min kanal. Og det gjelder også alle andre YouTuberer. At hvis det noen YouTuberer dere liker, så trykk abonner. Det koster 0 kroner da. Men det betyr mye for den YouTuberen dere hjelper. Blant annet så jeg veldig glad i denne svarere. Han sa noe veldig morsomt om ASMR. Han liker det tydeligvis ikke. Så jeg skulle tulle med han ved å legge ut. Han bare ASMR med hans MERS. Så dere ser, han har fått en spillkanal. Alle i Norge vet hvem Dennis er. Men han er ikke bare den vanlige Dennis Vareide-kanalen, men han er også Mikael, som er en spillkanal. Så for å tulle tilbake med han, så jeg hadde på meg hans t-skjorte. Så folk skulle... Men hvis dere er innom Dennis-kanalen eller Mikael-kanalen, så vær så snill og abonner på Dennis. Han er kjempekul. Han er også synes det er gøy å spille spill. Men jeg kan ikke på grunn av hendene mine. Så da synes jeg det er gøy å se Dennis spille. Og han er morsom, og han har direkte sendinger, og han har... Ja, det er gøy. Og liksom jeg som skulle tulle med han, men han tror han har tullet med meg, for han har... Det er jeg som har kjøpt t-skjorten av han. Dette var en veldig spesiell drikk. Det går ikke an å beskrive det, for det... Du smaker faktisk at det er noe bak i der som er yoghurtaktig. Ok, da tar jeg bort den. Så håper jeg at alle sammen deler denne videoen. Jeg kommer blant annet å ha sending i jula. Så for folk som ikke har noe å gjøre i jula, så kan de komme og være med og prate. Jeg skal prøve å ordne sånn at jeg kan sende direkte. Hvis jeg sender direkte, så folk kan chatte. Ikke bare med meg, men også de andre som er inne. Så hvis det er noen som har premiere, eller hvis det er noen som har... live, så anbefaler jeg å gå inn, og så gå inn i det sjette rommet, så kan dere prate med andre hvis dere vil det også. Nå er det så mye her. Det her er da jelly straws, det har jeg bare sett folk spise før. Sånn spiser man det. Det var med ananas. Det var peach.
Detta är poke sticks. Vi är vant med saltstänger. Det här är då inte salt. Och det är sån att men det är på en måte samma princip. Så är det sån att kexen alltså själva saltstängerna är olika utifrån hur den smakar. Så det jag har här är med banan och choklad. Så den här då är sticken choklad och så är det sån banan choklad på utsidan. Kjempegod. Og det her cookie and cream. Det her også sånn sjokoladestikk. Man kan prøve å gjøre sånn at du ser. Ser du den? De har det I alle forskjellige smaker. Strawberry. Jeg så en video, og det var en jente. Hun hadde en hel haug. Bare med sånne her med forskjellig smak. Den här lukter väldigt jordbär då. Så ser du där är pinnlys och inte choklad. Jeg tror jeg skal gjøre sånn at hva skjer? Ser dere? Det kommer masse geléklumper ut. Ser dere? Men det är så lätt att se egentligen. Så man klarar att fiska upp. Jo, här kanske. Sådana bitar är det uppe med gelé. Så du dricker och spiser samtidigt. Här smakade den med passion så tyckte den var jättegod. Här smakade den med druva, den var väldigt god.
Hi. Hvis du også ser dette, så vær så snill og se sushi-videoen. Hvis du enig I at det kan hjelpe noen, eller at det kan glede noen, og at det kan være til nytte for noen, så vær så snill og del på Facebook-siden din. Ingenting av den maten her hadde jeg finnet, eller kommet frem til. Hadde det ikke vært for YouTube, og alle de som postet. Så, I'm telling you, I would never find this food, if it hasn't been for people posting at YouTube. So thank you so much, every YouTuber, ASMR, mukbanger, for posting great food. It has been so nice to me. Real pleasure. Okay, nå jeg så mett at jeg fylt opp. Det jeg skal prøve nå, jeg lærer hele tiden, bare det å kunne poste ting og legge ned ting, hvordan I all verden man får kamera til å funke, og hvordan lyden. Ja, for meg dette en hobby som har vært learning by doing. Så jeg håper liksom at jeg kan gjøre det bedre for hver video. Jeg har nettopp lært av en kollega I USA at jeg har vært helt usynlig på YouTube til nå, fordi jeg ikke har lagt til noen etiketter som man skal. Så det helt fantastisk at jeg ble oppmerksom på det. Så alt en læring, og nå skal jeg prøve å lage en premiere av det her. Så det betyr at hvis jeg får det til, så kan du faktisk trykke på den firkantede boksen I menyen under videoen, hvor det kommer opp chat, og da vil du kunne se hva andre har chatta eller ikke chatta, eller sånne ting. Jeg tror ikke det mulig å dele med Facebook mens chatten pågår. Men dere vil få en idé om at hvordan det fungerer og ja, at man kan få tak I folk og kontakt med folk og hva folk snakker om og litt sånn forskjellig. Jeg skal prøve det. Det blir en måte for meg å teste nye ting. Det også.
det at jeg kunne glede noen med, med denne videoen. Så håper jeg at vi kan prøve å glede noen flere I Norge. Og at det sånn at det noen som har fått en forklaring på hva alle disse folkene gjør på YouTube. Som sitter der og spiser. Ikke minst vi som ser på det. Hva tenker vi? Hvis dere følger meg på YouTube, så skal jeg prøve å legge ut flere premierer og litt sånne ting. Og gå inn til de jeg følger og se på hvem de og dere vil finne like mange forskjellige mennesker som der ute som også poster. Så det folk I alle aldre, fra barn til folk som jeg holdt på å si dobbelt så gammel som meg, men det nok ikke. Men det folk som mange, mange, mange mye eldre enn meg også. Og folk som veldig, veldig ung. Og det folk som har forskjellige ting de snakker om, og det folk som har forskjellige ting de spiser, måten å gjøre det på, alt mulig. Det noe for alle der ute. Og det sunt og bra å se både på mukbang og ASMR. Og spesielt hvis du bor alene. Så vær så snill og prøv det. Jeg sikker på det vil være godt for deg. Så ok. To my audience. My English speaking audience out there. Thank you so much for your patience with my Norwegian. Eating this Japanese dessert meal. I will share it on my Facebook page and I have told everyone to follow the people I follow or check them out. This week I will make all my channels who I am following public. So that the Norwegian people can go and see how many different types of channels and people posting there is. So I kind of making a shout out to all of you. And yeah. I hope you enjoyed the video. Even though it was in Norwegian. And I hope you had great food today, too. That you are okay and that you enjoy. So, until next time, stay safe and be kind, please, to everyone.